Der, toppen. Toppen av Dronninga. Wow. Se, ja. 1816 meter over havet. Yes. Se her, da. Heia til hole, heia ho. Oh my god. Der går det rett ned. Oi, oi, oi. Ja, nå. Jeha! Ha, fy flott. Det er bare å anbefale. Nå tok jeg en verstingrute. Kongskrona. Sunndalen og borti der. Ja.